Hallo. Hallo. Han skal gå natt med på dopp. Hallo. Da bare ønsker jeg velkommen og Stockhausen. Those who have not been here, I would like to make a brief recapitulation of what I have explained. Thank you.
Da vil jeg gjerne be Harald Fetveit om å... Men så måtte vi også ha et synlig fysisk bevis på dette. Og det en tegneserie som vi har fått Kristoffer Kjølberg til å lage. Den tegneserien inneholder blant annet et møte mellom Pauline og Harald. Så har det egentlig vært ekstremt mye velgevilje hele veien fra overalt, og det har vært skikkelig hyggelig. Uten så hadde det vel ikke gått så veldig bra. Men det har det gjort. Tusen takk. Takk.